Jeg professor ved Universitetet i Bergen, ikke i Oslo, selv om jeg bor i Oslo. Og så har jeg også en stilling på Folkehelseinstituttet. Og jeg skal snakke om den aldrende kroppen. Jeg skal snakke om aldring. Og jeg har bildet av en gammel dame som egentlig ligner mye på veldig mange av mine pasienter når jeg jobber i geriatrien på Diakonhjemmet. Og hun har en del karakteristika. Hun er gammel, hun er kronologisk gammel, hun er ca. 85 år, ikke sant? Hun er skrøpelig, og det skal jeg si litt om, dette med skrøpelighet, som på en måte er ja, nesten synonymt med biologisk aldring. Hun har funksjonssvikt. Vi ser at hun går litt dårlig, hun trenger en rullator. Det kan hende hun svikter på andre områder også. Og hun har kroniske sykdommer. Og det typiske for de som 85, det jo at det ikke bare én sykdom, men de har mange sykdommer. Så det på en måte henne jeg skal snakke om. Og da må vi også tenke, hva vil vi gjøre for en sånn dame? Hva på en måte helsevesenets mål for å hjelpe en sånn dame? Og det å forhindre ytterligere funksjonstap. Det et ekstremt viktig mål. Det forhindrer at hun skal bli mer hjelpetrengende. Det å bevare, eller aller helst kanskje bedre også livskvaliteten hennes, og det å sørge for at hun overlever. Og så kan man jo diskutere hva det viktigste. Og noen ganger så det å bevare en god livskvalitet det aller, aller viktigste. Aldring. Aldring i biologisk sett har stort sett et negativt fortegn, mens det sosiologisk og psykologisk kan ha et positivt fortegn, ved at man bygger erfaringer, bygger kunnskap, livsvisdom og så videre. Men nå skal jeg snakke om det som har stort sett et negativt fortegn. Og det går på en nedgang i fysiologisk kapasitet. Og det, hvis dere ser på denne kurven, så viser den da maksimal evne til fysiologisk kapasitet. Altså det å møte stressorer og å komme seg gjennom det. Og den evnen den høyest når vi relativt unge, 30-40 år, etter det går alt nedover. Men det går nedover i veldig forskjellig hastighet. Og det stor heterogenitet i hvordan denne fysiologiske nedgangen i kapasitet der. Så her har vi Kari Hansen. Hun også nesten 85 år, og hun en veldig sprek dame. Går tur med hunden sin hver dag. Hun fysiologisk ung. Og her har vi igjen Sigrid Olsen, som dere har sett før, som fysiologisk gammel. Men de har samme alder. Og den forskjellen, den viktig å påvise, og den må vi kartlegge og vite noe om når vi skal gi helsehjelp til disse eldre. Og fysiologisk kapasitet, hva nå det? Det handler veldig mye om organfunksjon, og dette en veldig enkel illustrasjon som jeg har fått av min kollega Hans Flotten, som intensivoverlege på Haukeland sykehus. Og hvis dere ser på den, så det sånn at, skal vi se om vi har en som peker, ja. Her det en god organkapasitet, men også betydelig reservekapasitet. Men når man blir eldre, så blir denne kapasiteten svekket, og man kan tenke seg ved 85 års alder, så man kanskje her. Man greier seg fint, eller organet greier seg fint i en normal situasjon, men med stress, så kan man raskt gå over i en svikt. Og hvis man tenker for eksempel på nyrene, så det slik at en gjennomsnittlig 85-åring har en 40% reduksjon i nyrefunksjon. Og det betyr at dehydrering, et litt feil legemiddel, en infeksjon, raskt kan vippe vedkommende over i en akutt nyresvikt. Og sånn det med mange andre organer også. Så jeg skal si litt om aldringen av de viktigste organene. Først hjernen, selvfølgelig. Hjernen vårt aller viktigste organ, styrer alt.
men hjernen blir også utsatt for aldringsforandringer. Det blir færre hjerneceller med årene. Det blir forkalkninger og forsnevringer i hjernens blodkar. Det skjer med oss alle, men i ulik grad. Det blir redusert kommunikasjon mellom hjernecellene ved at signalstoffer produseres i mindre grad. Og dette gir til sammen reduserte hjernereserver. Det fører til at man har en økt risiko for å få kognitiv svikt. Både demens, men også akutt kognitiv svikt, eller det vi kaller for delirium, som gjerne opptrer i forbindelse med stressorer, akutte sykdommer, påkjenninger. Neste organ er hjertet. Og hjertet rammes av aldersforandringer ved at det er en muskel, og med alderen så får vi muskelsvinn, så det blir færre og tynnere muskelceller. I tillegg så blir hjertet stivere. Vi får fibrose eller bindevev i hjertet, sånn at selve muskelpumpa blir tregere. Vi får redusert ledningshastighet, og vi får redusert hjertefunksjon ved at hjertet pumper dårligere. Holder kanskje i en hverdagssituasjon, men kan bli for lite i en stresssituasjon. Og dette gir risiko da for hjertesvikt og hjerterytmeforstyrrelser. Neste er lungene. Lungene taper også, eller toraksveggen, brystveggen, taper muskulatur, sånn at pustebevegelsene blir dårligere. I tillegg så blir det tap av flimmerhår, som skal fange opp skitt og lort som vi puster inn, og lungene blir mindre elastiske. Overflaten, der hvor vi utveksler oksygen og karbondioksid, blir også mindre. Og vi får dermed redusert evne til å kompensere for lavt surstoff i blodet og forhøyet CO2. Og dette gir oss økt risiko for respirasjonssvikt og lungebetennelse. Nyrene, det sa jeg. Dette er et såkalt glomeruli, som er nyrens funksjonelle enhet, og det blir færre av de. Det blir forandringer i blodårene. Det blir redusert blodgjennomstrømning. Og det blir dårligere evne til å regulere både væskebalanse og elektrolytt- eller saltbalanse. Og dette gir risiko for nyresvikt. Sarkopeni, det er et ord som er veldig inn for tiden, og som betyr aldersrelatert muskelsvinn. Og det består i at muskelcellene i armer og ben, og for så vidt også i brystkassa og i hjertet, blir tynnere og færre, og det blir en svakere muskelkraft. Og dette fører til dårligere fysisk funksjon og risiko for fall, ikke minst. Og fall er et av de virkelig store helseproblemene hos de gamle. Av de gamle som blir lagt inn akutt på sykehus, så er det over halvparten som blir lagt inn fordi de har falt. Noen kommer på kirurgen med et hoftebrudd, noen brekker ikke og kommer på medisinsk avdeling. Og skjelettet. Det får også aldersforandringer, det får redusert bentetthet, blir porøst, og det blir lettere, eller det blir en økt risiko for brudd. Og i 85-90-årsalderen så har nesten alle en viss grad av benskjørhet. Så er det ikke bare de enkelte organene, men det er også samhandlingen mellom organene i kroppen som er viktig. Og ved redusert organkapasitet så blir kompensasjonsmekanismene dårligere hos den eldre personen. Væskebalansen, temperaturbalansen, autonom kontroll, altså nervesystemets kontroll, gjennomstrømningen av blodet i hjernen og kognisjon og balanse. Alle disse tingene jeg har nevnt nå, det fører til frailty. Og frailty, er det mange av dere som har hørt det begrepet? Rekk opp. Ja, kanskje halvparten. Det er et ord som brukes ekstremt mye. Og vi har ikke noe godt ord på norsk. Vi sier skrøpelighet. Og frailty, det betyr at man har en redusert evne til å tåle påkjenninger på grunn av nedgang i fysiologiske reserver. Det er et stort EU-prosjekt som handler om dette, som jeg skal si litt om på slutten.
Denne skrøpeligheten, den viktig, fordi den veldig ofte forstadie til funksjonssvikt og til at eldre blir hjelpetrengende. Og det tre viktige årsaker som ligger bak. Det først og fremst aldringsprosessen, som vi ikke kan stoppe, men som vi kan påvirke lite grann. Og vi kan særlig påvirke den ved en sund livsstil, med rikelig med fysisk aktivitet og et sunt kosthold. Og i tillegg så det de sykdommene og helseproblemene som oppstår, slik at behandling av dem, optimalisert behandling, viktig for oss å hindre funksjonssvikten. Kommer tilbake til det. Hvor vanlig slik frailty eller skrøpelighet? Jo, det veldig vanlig, og det øker kraftig med alder. Og her ser dere en studie som fra Japan, men andre studier fra andre land viser omtrent det samme. Det få som skrøpelige, egentlig under 75 år, men derfor så øker det raskt. Og når man kommer opp over 85-90 år, så nesten flertallet skrøpelige og har disse aldersforandringene. Det ikke bare reduserte organreserver og skrøpelighet i høy alder, men det også at man rammes av sykdommer, og særlig det vi kaller for aldersrelaterte sykdommer. Og det nesten alle de vanligste sykdommene. Dette fra en studie fra Skottland, og hvis dere ser på de som da over 65 år, så ser dere at det uvanlig å ikke ha noen kroniske lidelser. I denne studien har man tatt med rubbel og bit. Man har tatt med høyt blodtrykk, man har tatt med stoffskifteforstyrrelser, man har tatt med osteoporose, selv om det ikke brudd, og en rekke tilstander som kanskje i seg selv ikke påvirker funksjonen, men som potensielt kan gjøre det. Det en lignende studie fra Sverige, fra Kungsholmen, som viser akkurat det samme. Dette den viktigste sliden jeg viser. Og det handler jo om det å... Skal vi se om jeg kommer tilbake da? Ja. Det handler jo om det å forebygge funksjonssvikt. Og da må vi tenke på både risikofaktorer, høyt blodtrykk, atrieflimmer og så videre, overvekt, inaktivitet, skrøpeligheten og de kroniske og akutte sykdommene. Alt dette må vi prøve å intervenere mot for å hindre funksjonssvikt og også død. Bitt litt grann om terminologien, fordi eldre folk de liker ikke ordet skrøpelig. Og i England, eller engelskspråklig land, så liker de ikke ordet frailty. Og det et problem hva vi skal bruke i stedet. Og jeg tenker at kanskje vi skal bruke mer det motsatte, snakke om robusthet og redusert robusthet, og at det vi prøver å gjøre og hjelpe med, det å øke robustheten. Muligheter for intervensjon. Livsstil. Det aldri for sent å trene og røre på seg. Og god ernæring heller nesten aldri for sent. I tillegg, som jeg sa, optimal behandling av aldersrelaterte sykdommer, sosial støtte, psykologisk støtte, og så det massevis av forskning og mer eller mindre seriøst, som skal prøve å påvirke mer spesifikt denne aldringsprosessen. Den tror jeg hopper over. Jeg vil slå et slag for det vi gjør i geriatrien. Det jo en spesialisert helsetjeneste. Den tverrfaglig, og den multidimensional. Det vil si at vi ved siden av å tenke diagnoser og sykdommer, også opptatt av funksjon, både fysisk og kognitiv, og å skreddersy omsorgstilbud til pasientene våre. Det veldig godt vist vitenskapelig at geriatrisk vurdering og behandling gir bedre funksjon og overlevelse ved akutt sykdom hos skrøpelige, multisyke eldre, og det samme ved hoftebrudd. Og antageligvis dette altfor dårlig implementert i helsevesenet i de aller fleste land. Og så må vi ikke glemme pasientens preferanser, fordi dette her pasienter som har mange helseproblemer på en gang. Det kan være vanskelig å vite hva vi skal, hva betyr mest for dem, hva skal vi hjelpe dem med? Det hjerte,
dette, eller det hukommelsen, eller det vondt I beinet, og hva ønsker de av sitt videre liv, eller det de har igjen av livet. Og da må vi rett og slett snu, Sigrid, og snakke med henne. Så at vi kan sette et godt mål for den helsetjenesten vi skal gi. Dette en reklame for dette EU-prosjektet, svært prosjekt, mange land med, hvor vi skal lage en handlingsplan for helsemyndighetene når det gjelder å behandle frailty og forebygge funksjonstap hos den eldre del av befolkningen. Og da tror jeg skal bare hoppe over. Det som møter oss I fremtiden jo mange flere 90-åringer og 100-åringer, og det blir store utfordringer for helsevesenet. Det mange gamle som trenger både hjelp når de blir akuttsyke og for sine kroniske sykdommer, og særlig den aller siste fasen av livet. Og dette gjør at det blir et stort behov for primærhelsetjeneste og sykehushelsetjenester av høy kvalitet. Primærhelsetjeneste som skal optimalisere og forebygge at kroniske sykdommer medfører funksjonssvikt. God akuttbehandling I sykehusene, som ikke bare tar én ting, men som tar hele pasienten, og lindrende behandling mot livets slutt. To viktige rapporter om aldring. De bør alle som I hvert fall sitter I politiske posisjoner lese. Og tusen takk for oppmerksomheten.